Gud har vist meg min verdi, og hvem er jeg han? Hallo, hallo. Jeg heter Patrick, er 20 år, og jeg kommer fra Åseral. Jeg har vokst opp i en god kristen familie med trygge rammer, og har alltid vært aktiv i menigheten. Men på ungdomsskolen så ble ting vanskelig. Jeg følte meg annerledes, og at jeg ikke passet inn. Kristendommen ble bare en fortelling for meg, ikke en realitet. Det var ikke noe jeg klarte eller noe jeg ville tro på. Jeg hadde jo barnetroa, men når jeg måtte ta et eget valg, så sa jeg bare ja for å ikke skuffe foreldrene mine. Jeg levde helt borte fra troa og begynte å leve et dobbeltliv, og jeg prøvde hele tiden å leve et perfekt liv fremfor andre. Men det gikk selvfølgelig ikke. Jeg innså at jeg ikke klarte å gå alene, og det var da Gud viste seg. Nå har jeg fått erfart Guds nåde og ufattelig store kjærlighet, og han viste meg min uendelige verdi i hans øyne, uavhengig av hva jeg har gjort. Han tok vekk alle løgntanker om meg selv og om andre. Og det står i Salme 23, om jeg enn skulle vandre i dødsskyggens dal, så frykter jeg ikke for noe ond, for du er med meg. Din kjepp og din stav, de trøster meg. Og uansett hva vi går igjennom, så er Gud med i alt. Gud elsker oss for den vi er, og ikke hva vi har gjort. Og han har lyst til å ha fellesskap med oss. Spørsmålet er om du har lyst til å ha fellesskap med Gud.